Er du klar? Ja, jeg er klar. Litt mer smart. Vi skal bytte veier på håndtaket og gjerne få på en veier på håndtaket på andre siden. Og kanskje begynne å få på dørpanel, men det spørs. Men det er i hvert fall det vi skal gjøre i dag. Det gjør, så gjorde vi faen ikke halvparten en gang. Nei, eller vi begynte på noe annet. Ja. Men nå er det håndtaket inne. Da har vi løst dørlåsen, sånn at veieren er god å strekke inn. Ja, vi må ha slakk på veieren for å få den i her. Ja. Nei, han skal ikke den veien, han skal oppover. Sånn. Ja, ja. Nei. Sånn. Inn sånn. Ned der. Så skal den inn i der. Nå fikk jeg selvsagt flimring i lyset her da, på... Også der. Sånn. Det er sikkert sånn den skal være egentlig. Men jeg får jo ikke håndtak opp innen veierne i. Det var meg en løgnpatent. Alright, prøv å skubbe inn håndtaket da. Vi får prøve en annen måte. Det kjennes ut som den smetter hvis du bare skubber inn der. Hvis vi gjør det sånn. Så skal du ha... Der. Der var det liksom på plass. Ja, og så... Så tror jeg veieren. Skal veieren opp i der, på baksiden der. Og inn i det sporet som han skulle inn i. Så det ser jeg er mulig å få til, men klure. Så opp. Tommelten i veien. Ikke ta den. Nei. Men det er ikke helt på plass heller. Ja, men vi har ikke skruen igjen da, vet du. Nei. På baksiden. Eller, ja, utsiden. Det blir bare klur. Og så var det kuler inni der. Ja, det er ikke godt å filme her, men kuler skal på plass, sånn som vi visste i sted. Ja. Lommeløkte, hvor ble den av? En liten bil, vet du, så det klurer alt, det klurer. Det er godt til plass til tre mann, da. Ja. Snart ser vi en naken fot her, med sure tår. Der. Sånn. Det var den. Så kan vi sette på igjen andre enden. Så kan vi sette på igjen bare utsiden. Skal vi skru i denne her, da? Sitte fast håndtaket. Håndtaket sitter fast. Den treffer jeg rett i hålet på første forsøk. Det. Fikk du på plass i en veier før du smettet den inn der nå? Sånn. Husk å stripse av ledningen. I did something. Jeg tror det var rett. Nei. Ja, ok. Det virker. Kort oppsummering. Du må feste veieren på innsiden før du tar den på utsiden. Ja. Enkelt og greit. Ja. Da var den andre veieren. Sånn, og så er det da, skal håndtaket på her før panelet skal på, eller skal håndtaket på etterpå? Etterpå. Jeg tror det blir det nå, skal vi ha dørpanelet på igjen. Det kan bli et eventyr. Da er det, den der kan du nå, veieren kan du nå vente med. Jeg lurer på om den må i. Før vi setter resten. Der er hål her når du... Ja, men det er ikke mer enn så stort. Jo, det er bue der. Ja, men den er ikke her nede. Den er der oppe. Ja, du... ja, greit. Det var det jeg tenkte om den måtte i første. Men jeg vet hva som er enda som skal opp... Ja, den skal opp i håndtaket. Så må den i der. Hvorfor passer ikke den? Jeg får tjukke den der. Nå skal det brukes litt sånn makt at det er hele poenget. Nei, for den ble jo sånn, men det er jo ikke rett. For den skal gjøre noe der, så skal den opp der, og så skal den i håndtaket. Hva på om den? Nei, må ikke. Den er i andre håndtak, så tenker jeg ikke. Jo, men den har ikke den kula. Det er forskjell på kulene. Ja, men uansett så er det oppe i håndtaket, for den skal jo klipses i håndtaket. Hvor er håndtaket nå, da? Det ligger der.
Ja. Den skal inn der. På et eller annet vis. Og så skal den jo ned i den, sant? Den er grei, og så ned på der. Så den er jo kurant. Ja. Og den er egentlig ganske kurant. For den skal da ned i her. Inn gjennom der, på en måte. Stoppa der. Og så skal den inn i der. Men den går ikke inn i der. Den passer ikke. Der er en... Det skal se her klikk. Ja, det skal sikkert til. Men jeg får se her, hvis du gjør... Knakk den nå. Det gjorde han. Ja, bare legger den rett til for dør. Får han ikke inn den veien heller? Nei, det var derfor jeg tenker om vi må presse han inn til det sier klikk på en måte, med tong. Du skulle jo kunne ha dratt han gjennom den veien. Ja, men da vil jeg heller presse han her i få inn. Med tong på en måte, så. Ta den spissa tunna som jeg hadde her. Legger han på innsiden her? Ja. Ikke den? Nei. Den som ligger på gulvet i bilen. Problemet. Den enden, kun ja, det, den. Ja, det skal jeg håndtake. Ja, ja, så hvis den, så var det enkelt. Da bare gjør du sånn. Ja. Den enden. Den har da en tjukker der. Ja. Som du ikke får inn i. Han skal sikkert inn i, for det er hålet her er tjukker. Eller det, tjukker innerst, ja. Ja, så han går, skal nok vise. Det har nok med produksjonen. Han har ikke akkurat kjøpt dyreste originaldelen heller, sånn sett. Hvis jeg klarer å få den inn, så er det jo... Ja, og det er ikke an å dra den bakkant eller annet sagt? Nei. Følte det ble liksom så voldsomt, men vi kan prøve. Jeg er litt på det, vet du hva? Vi løser håndtaket igjen, og så borer du det opp. Der. Nei, der kommer han. Pina, da fikk vi det til. Da er den på plass. Så skal den inn i der. Og da er den hylsa allerede knekt, var det den fant ut? Ja. Den skal i hvert fall ligge inn her, på et vis. Sånn. Der. Sånn. Ok. Da er den inni der, og den inni der. Og så skal den på håndtaket når det skal på. Mm. Fy faen for noen greier. Hæ? Se dette her. Ja, men jeg tror ikke det er... Ja, ja. Jeg er bare litt skeptisk til om det er rette retningen. Eller rette... Ja, hvordan skal man ellers gå? Ja, jeg føler her er nok ikke stemmer med denne veien. Det blir sånn jævla knekk igjen også, at det er jo rett for mødelegger han. Og knekk, den skal jo ikke være der oppe heller. Den skal jo være her nede. Sånn. Så er vi på håndtaket der. Skal vi inn her nede? Ja, sånn. Ja. Så jævlig gøy, det er ikke løyvei her når ryker. Så da får vi ut det der festet forresten. Og så det er skudd. Er du klar, Henning? Nå har jeg filmet inn i der, så da ser vi hvor veien ligger. Den skal ligge sånn. Og så skal du... Den skal ligge sånn, kan peke først på det som er inn i der. Inn i der, rundt der. En idiotisk knekk ned i der. Det blir forferdelige vinkel der. Og så skal denne i, men den veien må da ligge ned forbi den, så skal inn i der. Ja. Og det var jo veldig vanskelig å få til, det ble enda mer knekk på veien. Så dette var noe av det mest klure jeg har vært borti på lenge. Nå skal jeg være helt ærlig, så var det en patent som ikke er verdig nok som helst å stå Mercedes på i alle fall. Nei, men vi kan i alle fall, og så feste selve håndtaket her. Da var det veien... Skal jeg gjøre nå? Gjør nå, inn i der. Og inn i håndtaket der, ja. Og så setter jeg på det, kvita klippsittet på den. Og da har vi sagt mye løye, mens vi har holdt på med dette her, og vært ganske fortvilet. For meg, om du setter ting på plass, så går ikke håndtaket automatisk inn igjen. Det går tregt med en gang du setter ting på plass. Ja, og da er det nysmurt. Ja, nå var vi inne her og knekte og brekte litt forsiktig på veien, så ble det litt bedre. Men å få dette på nå, nå kan jeg åpne døra. Her. Ja. Men når jeg begynner å få det på plass, så går alt tregt. Ja, men jeg tror vi bare stenger kameraet der, for da kan vi snakke fritt. Ja, det er for alle de stygge ordene som kommer når vi skal dette i, det vil vi ikke ha ut på... Nei. Nå har vi forklart prinsippet. Ja, så skal vi se om vi får det til. Ok, da har vi fått det på plass. Vi har fått det på plass, det er helt ubrukeligt. Det går tregt så det holder, og går ikke tilbake skikkelig. Og veierne ligger der som han har logget før, så har konklusjonen etter de veierne vi har kjøpt, uoriginale, de er sannsynligvis ikke god nok kvalitet på. For det er en voldsomme knekk på veierne. Ja, innvendigt. Innvendigt. Vi kan prøve altså å se... I 180 grader i veldig krappe radius. Vi kan prøve å se på andre sider, for der ser du det, for der er ikke dørpanelet på. Ja.
vi se litt hva Roger har gjort. Jeg ser det, Henning. Jeg trenger ikke lys. Eller jo, gjerne. Gjør det en gang til. Sånn, ja. Skal du lyse, Henning? Ja. Der ser en veieren for ja. En veldig stygg knekk. Der det treffer aluminiumsrammer i døra. Ja, og det tåler ikke den veieren som jeg har fått her nå. Nei. Du... Får en stygg knekk ut av håndtaket bak. Ja. Bakom håndtaket blir det en knekk, og den kommer i konflikt med selve håndtaket, såg meg. Ja, det er to knekker som er ganske voldsomme til å være på en veier, og det er tydeligvis at den veieren vi har fått så uoriginalt, den tåler ikke den knekken. Nei. Men så her er vel konklusjonen, jeg tror vi må kjøpe originalveier for å få dette til. For dette ja. Her er helt... Det er så vidt du... Oi. Men vi kan glede oss over at... Jeg våger ikke. Vi fikk kabinfilter da, eller hva heter det? Kupéfilter? Ja, vi fikk kupéfilter, for det hadde vi ikke bruk for. Ja. For det er ikke det på denne bilen. Kjempegreier. Så deler har vi. Jeg tror vi kutter det her, lager en korte på dette her, for det ble ikke som vi hadde tenkt. Så er det bare til å klikke, liker og abonnere og kommentere og alt det der. Har noen ideer hvordan dette her kan løses, så må vi bare komme med det. Ja, hvis noen har forbedret det en gang. Ja, eller noen har vært borte før og kjenner til problemet. Så vil vi gjerne vite det. Ja, da står vi her igjen. Da står du og holder du. Ja. Enten står du med lomma løkt, eller så står du der da. Ellers da, ekte pare, hvordan går det? Vi begynner å bli mektig lei. Jeg tror ikke vi kan se noe. Hvordan er meningen at det er hva som gjør? Får ikke til det heller. Ta noen kuler inn. Nå har jeg gitt opp. Ja, jeg klir snart opp i. Han i helvete. Ikke bare legge han inn til da? Klakke at det er han? Ja, for godt mothold i glasruter. Til med det. Ikke en gang det, heter det. Faen altså. Begynner å bli gammel og ubrukelig, Henning. Ja.